Hei! Mitt navn Ane Wilhelmsen Langeland. Jeg privatpraktiserende psykolog ved Institutt for psykologisk rådgivning i Bergen og psykolog ved Bjørgvin DPS. Jeg skal fortelle litt om kapitlet Kommunikasjon, mestring og motivasjon ved diabetes i Helsedirektoratets nasjonale faglige retningslinje for diabetes. Vi vet at rundt 45% av de som har diabetes type 2 når HbA1c-målet, og rundt 13% når alle de tre medisinske målene for diabetesbehandling, nemlig HbA1c, blodtrykk og lipider. Ved diabetes type 1 er det i underkant av 20% som når HbA1c-målet på omkring 7,0. Det er godt dokumentert at med en gang langtidsblodsukkeret kryper over 7-tallet, så begynner risikoen for senkomplikasjoner å øke betraktelig. I dag finnes det medisiner og teknisk utstyr som er gode nok til å nå de nasjonale medisinske behandlingsmålene. Så hva er det da som gjør at så mange ikke når målene? Forskning har blant annet vist at dosering av legemidler 2 ganger i døgnet sammenlignet med 1 er vanskeligere å følge opp. Og for mange, både de med diabetes type 1 og type 2, og spesielt de som bruker insulin, er dosering av legemidler noe en gjør utallige ganger i løpet av et døgn. Dette kompliserer egenbehandlingen. Når vi skal hjelpe mennesker med diabetes til å øke sin mestringsopplevelse og motivasjon til å drive egenbehandling, så er psykologiske faktorer helt sentrale. Konkret så vil det si at de tankene og de følelsene en gjør seg om diabetes og egenbehandlingen vil ha stor innvirkning på hvordan det er å leve med diabetes og for måloppnåelse. Når legen for eksempel sier til pasienten: «Jeg ser at ditt langtidsblodsukker har økt noe siden sist. Har du gått den turen vi var enige om at du skulle gå daglig?» Så kan pasienten tolke dette som kritikk. Og dette kan føre til at han eller hun umiddelbart blir aktivert og kanskje kjenner på en skam eller skyldfølelse. Tanken pasienten har i hodet kan være noe sånt som: «Å, jeg har jo bare gjort det et par ganger siden sist. Jeg er jo helt idiot som ikke klarer å gjennomføre dette.» Og når den typen tanker og vonde følelser er aktivert, så vil resten av konsultasjonen være preget av dette for pasienten. Og det vil si da at prefrontal cortex og pasientens kognitive evner vil være ganske reduserte, fordi emosjonell aktivering har forrang for tankevirksomhet fra naturens side. Pasienten vil da være lite tilgjengelig for informasjon og velmente råd fra legen. På bakgrunn av dette er det i retningslinjen formulert følgende spørsmål som kan brukes i konsultasjonen ved diagnosetidspunkt for å få frem nødvendig informasjon og for å sette realistiske mål, samt for å øke sjansen for å nå behandlingsmålene for den enkelte pasient. Hvilke tanker har du knyttet til at du har fått diabetes? De som har et avklart forhold til dette, de vil gjerne trenge mindre tett oppfølging enn de som reagerer med sjokk, sinne, opplevelse av urettferdighet eller andre vanskelige følelser. Det er ikke alltid et menneskes reaksjoner er åpenbare, så det å spørre kan avdekke noe annet enn det legen observerer. Opplever du at du vanligvis mestrer situasjoner? Det er blant annet dokumentert at mennesker som opplever å være ikke-mestrende har et høyere psykologisk forsvar og vil i mindre grad ta imot ny kunnskap og informasjon. I sånne tilfeller vil tettere oppfølging være sentralt i diabetesbehandling, og det er da viktig å fokusere på mestringserfaringer og hva pasienten får til. Har du noen du kan snakke med når du har behov for det, om tanker og følelser? Mangel på sosial støtte og nære relasjoner er den mest signifikante risikofaktoren for mortalitet. Sosial støtte og nære relasjoner har større betydning for et menneskes helse enn usunne levevaner, som trolig mye oftere er et tema i legekonsultasjoner.
Hva ser du for deg at du kan gjøre til neste gang? Å involvere pasienten er helt avgjørende. Det er pasientens liv det er snakk om i egenbehandling av diabetes, og kun forslag pasienten selv har vært med på å utarbeide vil bli gjennomført i det lange løp. Er det noe mer jeg kan hjelpe deg med som vi ikke har snakket om i dag? Rundt 40% av de som har diabetes oppgir at det er de psykososiale aspektene ved sykdommen som er de største hindringene for å utføre god egenbehandling. Samtidig viser studier at mange helseansatte oppgir at de ikke er trygge nok på å identifisere psykologiske aspekter ved diabetes og gi støtte til disse pasientene. Det kan derfor være fornuftig å stille åpne spørsmål og på den måten sørge for at pasientene kan ta opp ulike tema i konsultasjonene som tradisjonelt sett ikke har fått så stor plass. I retningslinjen er det også utarbeidet noen spørsmål som det foreslås at helsepersonell stiller under jevnlige konsultasjoner eller på årskontroll for å få nødvendig informasjon om pasienten og for å kunne sette realistiske behandlingsmål. Hvordan har det gått siden sist? Hvordan synes du det er å ha diabetes? Det er viktig å få rede på hva som tynger, hva som gleder, hva som mestres og hva som oppleves som vanskelig. Og det kan du få rede på ved å stille følgende spørsmål. Hva går greit? Når har du det bra? Er det noe som bekymrer deg? Hvordan tror du dette påvirker insulinbehovet ditt? Hvilke tanker har du om behandlingsmålene? Hvilke mål synes du er vanskeligst å nå? Hva kan jeg gjøre for at det skal bli enklere for deg? Det er godt dokumentert i litteraturen at dersom et menneske har sterke, gode og støttende relasjoner, så har det større betydning for god helse enn det å endre helseskadelige levevaner, som å røyke eller være lite aktiv, og det å senke blodtrykket. Du som helsepersonell har også en relasjon til pasientene dine. Ved å bli nærmere kjent med deres tanker, følelser, reaksjoner og livshistorie, så kan du bidra til bedre måloppnåelse for dine pasienter. Du trenger ikke å ta lang tid å lære noe nytt om pasientene, og du trenger ikke å løse situasjonen for dem. Det å spørre, lytte og anerkjenne er en intervensjon i seg selv.